Hva med denne frokostblandingen her da? Den har i alle fall sånn hengelåsmerke. Og det en sykt sunn og greier. Er du sarr? Jeg tror virkelig ikke på de sunnesmerkene der. Altså, jeg tror så mye mer på bloggen til Erika. Altså, de merkene er bare bullshit. Unnskyld meg. Jeg hørte hva du sa. Jeg politi, og der må jeg nesten få lov til å arrestere deg litt. Det faktisk forbudt å bruke nøkkelhullet hvis du ikke overholder kravene om sukker, salt, mettet fett og fiber. Lite random fyren her, da. Ja. Den lite random fyren har faktisk helt rett. For å benytte nøkkelhullet må man overholde kravene om sukker, salt, mettet fett og fiber.